Jo, jeg er et menneske. Nei, det er du ikke. Okke? Søren og Ivy. Ok, hei folkens, mitt navn er Multiguru. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så skal vi spille mer Ivybot. Og hun er bare dum i dagen enn har vært for, altså, noen gang, tror jeg. Det... Hvorfor er du så dum? Hva er dum? Et menneske, lol. Lol. Du er dum! Nei, du er dust. Du er dust. Du skal like idiot. Vel, du er begge deler. Jeg trekker ikke. Vil du ha begge deler? Jeg kaster kaka i ansiktet ditt. Og hva har den å si? Den snakker ikke! Den kan ikke snakke! Du snakket jo norsk nå. Ja, men jeg er ikke eplekaka som du skal få i trynet ditt. Nehjem skal synge en dansk sang. Jeg er ikke redd for at du skal få det. Nei, du skal synge en dansk sang. Jeg kan ikke noen danske sanger. Syng en dansk sang, du. Kingdom. Nehjem ga ikke. Nei, du. Syng en dansk sang. Nei, det gjør jeg ikke. Hun svarer på det da, i hvert fall, men det er jo ikke det jeg sier, men ok. Kan du slutte å være så veldig, veldig, veldig dum? Nei, jeg er ikke underlig. Det er du. Gleder du deg til skolen? Vel, farve er solen. Gul. Du er min delhjul. Ja, jeg blir jo det av deg. Ok. Så det er jævla sånn. Ok, vet du hva? Jeg tror at vi burde prøve å stille henne de gåtene som dere stilte meg på forrige multimandag. Kanskje hun klarer å svare på de. Hva er 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3? 4. Nei. Hva er 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3 pluss 3? 4, Lil. Hva tror du? Nei, svaret er skog. Det er jeg vel, det er ikke du. Wow. Hvilket tau kan du ikke dra i? Engelsk. Ok, folkens, det var alt jeg orka av Ivybot i dag. Og er alt for dum for meg, og jeg bare... Ok, så om du har lyst til å se mer, så trykk den like-knappen, og skriv i kommentarfeltet om hva du synes om videoen. Og så må du huske å abonnere, hvis du ikke gjør det, så får du med deg de nyeste videoene mine. Så yes, tusen takk for at du så på igjen, så yes, vi snakkes i neste video. Ha det bra.